En av vårt samfunns viktigste oppgaver er å legge til rette for at folk skal kunne gå på arbeid og ha sin egen inntekt å leve av. Nå øker arbeidsledigheten, men regjeringen har enda ikke tatt dette på alvor. Arbeiderpartiet krever nye tiltak mot økende arbeidsledighet. Her er vår arbeidspolitikk på 1, 2, 3. Arbeid til alle har alltid vært Arbeiderpartiets viktigste sak. Da vi satt i regjering, ble det skapt 360 000 nye arbeidsplasser. Det er like mange arbeidsplasser som det innbyggere i Fredrikstad, Sarpsborg og Bergen til sammen. To av tre arbeidsplasser ble skapt i privat sektor. Vi vil fortsatt sikre arbeid til alle. Arbeiderpartiet har lagt fram en rekke tiltak. Vi vil blant annet skape flere arbeidsplasser gjennom en omfattende innovasjonspakke, utarbeide Norges nye industristrategi, og vi vil ha en egen satsing for å minske ledigheten blant ungdom. Neste punkt er å stoppe utnytting av arbeidstakere. Stadig blir alvorlige eksempler på sosial dumping avdekket i det norske arbeidslivet. Resultatet blir at seriøse aktører utkonkurreres av bedrifter som egentlig er skalkeskjul for kriminell virksomhet. Da vi satt i regjering, la vi fram tre handlingsplaner mot sosial dumping. Og nå har vi utarbeidet en ny tiltaksplan med 22 konkrete punkter i kampen mot de useriøse bedriftene. Så vil vi jevne ut forskjeller. Et inkluderende arbeidsliv er det viktigste grunnlaget for å ta kampen mot økende ulikhet i samfunnet. Høyre-FRP-regjeringens endring av arbeidsmiljøloven svekker arbeidstakernes rettigheter og deres mulighet til å stille krav om et godt arbeidsmiljø. Det er vi imot. Det vi er for, er et arbeidsliv som sørger for trygghet hos arbeidstakerne, som støtter innovasjon og som sikrer at unge folk har noe å gjøre. Hvis du også er for det, hva gjør du 14. september?